Dette programmet inneholder hardtarbeidende, vakre mennesker, håndverkere med dårlig balanse, salsa-dansing, go-karter, New York-turer og en god del champagne. Dette er en manusbasert tv-serie. Hovedpersonene og mye av det som skjer er ekte, men noe er funnet på av en ondsinnet manusforfatter. Oi! Å, Gud! Han må tisse. Nei, men Cecilie, du kan ta han. Nei! Hei, Lund. Hva er problemet, egentlig? Hei. Ja, bare så. Tror kanskje jeg litt forelsket. Serien følger vi tre venninner på Frogner. Cecilia er klesgründeren som elsker å leve livet. Linn er den utelivsglade flyvertinnen som jakter på den store kjærligheten. Men Silje er den hardtarbeidende moteskaperen som nettopp har lansert sin første kleskolleksjon for Big Book. Jeg dro innom butikken på Vøllehallen for å se hvordan det så ut i butikk, og bare være der litt for å se hvordan kundene på en måte reagerte på kolleksjonen, da. Det var jo delt inn etter hver av oss fem designerne. Det er veldig spesielt å komme inn og så ser du at det du har jobbet med over et halvt år nå henger liksom pent og pyntelig på veggen. Det er kult. Cecilie og jeg bestemte oss for å overraske Silje med litt champagne for å feire at klærne hennes var kommet i butikk. Jeg var jo i Bippo-butikken, og plutselig så kom jentene med champagne for å feire det hele, og det var veldig, veldig koselig. Men det er så utrolig mye fint, da. Jeg visste ikke at de skulle komme. Jeg hadde bare nevnt at jeg skulle ned dit. Så det var en veldig gledelig overraskelse å få god support. Får jeg rabatta der, eller? Den her er superkul. Det er så sykt kult, da, å se at klærne til Silje faktisk henger på veggene i Big Book-butikken. Stolt på Silje. Hun er kjempeflink. Det er klart at man må ha litt champagne når noe så stort skal feires. Du har tatt med glasset, ja. Altid forberedt på sånne situasjoner, Linn. Skål, Pius. Skål, gratulerer. Takk deg. Det å vise hele kolleksjonen komplett, helt ferdig, det var veldig kult. Det er så enkelt. Det liker jeg. Dere som har sånn stil. Jeg tenkte på den til deg, faktisk, at jeg kunne passe det. Men det varmer litt sånn ekstra godt når man hører med folk som betyr noe. At, jeg vet at det mener jeg. Jeg synes du har vært kjempelig. Jeg liker snittet i halsen. Takk. Bare, den er veldig kul. Jeg gleder meg til å se når jeg liksom går ut og ser folk på gata. I klærne dine, ja. Bare, det var veldig sånn absurd. Har du kjøpt den jakka? Den her er jeg også veldig fornøyd med. Den er litt sånn nett, men den er litt... Den er faktisk du laget. Den har jeg laget. Ja, men det er kult, da. Sykt, ass. Jeg tror kanskje vi begynte å bli småtips i denne champagnen, for Cecilie skulle jo plutselig begynne å selge klærne i butikken der. Her kommer en kunde der. Den er kjempekul. Kom og se. Jo, kom og se. Se på den kule dressen. Kom. Kanskje det er sånn ubrudd som er kjempis og... Det er klart vi må hjelpe henne med å få ut varene. Jenter, det her er en tip. Dere kan absolutt ikke stå og drikke champagne her. Dette er... Vi feirer venninne vår. Det spiller ingen rolle. Nå må dere ut. Dette går ikke. Jeg roper, jeg er ikke død. Vi måtte komme oss ut, og hun kjente jo ikke igjen Silje, eller? Selv om det heller ingen svært bilde av Silje ved sine kolleksjonen hennes. Altså, vi var møkkasur. Vi måtte bare komme oss ut derfra. Ja, hvem det er. Dere må ut. Vi blir faktisk kastet ut av butikken. Jeg har aldri blitt kastet ut fra en butikk før. Det er det første
Da ble vi litt sånn fnisete og tenkte at da skal vi i hvert fall gå inn igjen. Jeg ser hun ikke. Hun gikk opp. Så tittet vi inn vinduet, og så var hun ikke der. Så vi snek oss inn igjen. Jeg hadde champagne i hånden, for jeg var keen på å feire Silje skikkelig. Litt drittunge jeg vil lov til å være. Veldig gøy å være litt barn. Så vi gikk inn igjen, bare for å skåle en gang til. Og mens vi står der, så ser jeg plutselig at Eleni, som jeg jobbet med hele tiden, fra Big Book er innom Karl Johan-butikken. Å, shit, nå ble vi tatt på fersk gjerning en gang til. Hun som jobber på... Hvorfor da? Eleni, hun er der bort. Så hun kommer bort og ser litt sånn streng ut. Hei! Så her står ni og drikker champagne i butikk. Vi feirer litt. Midt på dagen. Står dere her og drikker, og Silje bare... Nå må vi være stolt. Liten skål. Vi forberedte oss på den kjennepreken. Men tjejer, ni vet at det inte är riktigt okej att dricka alkohol här. I alla fall inte om inte jag har fått glas. Åh, oh, flax. Hon ville bara vara på festen. Det var tydligen grejt. Väldigt grejt. Ja, jag är bekymrad för att du skulle... Nej, men allerede... det här måste vi fira. Nu är det bara att sätta dig fram igen. Åh, oh, vi måste gömma oss lite så när vi blev kastade. Ja, men det förstår jag. Jag får nog gömma det med det, tror jag. Jag trengte inte att bekymra mig, för Eleni har ju stöttat mig så mycket för. Hun er jo bare hyggelig, så jeg visste jo egentlig at hun var med på feiringen. Er du nøyd, Silje? Kjempe. Det er så fint. Ja, det varmer i hjertet det her, altså. Du burde være stolt, du, for hun er så flink. Ja, men det er hun, det vet jeg. Fantastisk dyktig. Det er jo veldig kult å få så god respons på noe du har laget, som er her så nær. For det er en veldig personlig kolleksjon, eller basert på noe veldig personlig. Skål for Silje. Skål for en fantastisk kolleksjon. Skål for Silje. Skål for at dere kommer og feirer med meg. Det er jo best. Det var veldig, veldig hyggelig at jentene kom og støttet meg sånn under første dagen, og feiret og gjorde litt ekstra, så det tar litt tid til meg. Det setter jeg pris på. Jeg var på vei til jobb, og gikk egentlig mine egne tanker, og så plutselig hører jeg... Linn? Der stod Knut. Hei, Linn! Hallo. Når jeg så Knut, jeg ble litt perpleks. Tatt litt på senga, egentlig. Hva i helvete? Altså, hvor har du vært, egentlig? Jeg har vært hjemme hos deg, banket hos deg. En dame åpner opp. Hvem i helvete er det? Hva er det du snakker om? Jeg var hjemme hos deg her forrige dagen. Jeg skrev et melding til deg. Du har ikke svart på noen ting. Jeg ringte deg. Du tok telefonen. Det er problemet, egentlig. Men jeg følte at når jeg sto der og så reagerte på den måten, da tenkte jeg egentlig sånn, Gud, jeg føler jo ganske mye for denne gutten her. Og det er egentlig en sånn ekkel følelse å føle på, for han blir ganske sårbar. Den eneste dama som kan være hjemme hos meg, det er søstra mi. Hun tar vare på leiligheten min, hun vanner blomstene. Hun går og rydder litt for meg, hun får lov til å bo der mot deg. Men hvorfor skal jeg tro at det er søsteren din? Du har aldri fortalt om henne til meg. Det er søsteren min, din. Det er Eva, det er søsteren min. Ok. Det er jo typisk å svare at det er søsteren, spesielt da for en mann som er utro eller har noe å skjule. Jeg har skrevet en melding til deg, du har ikke svart. Jeg ringte deg, du har ikke tatt telefonen. Det kan ikke være så vanskelig, Knut, å gi meg et lite... Jeg er ute og reiser. Jeg er ute og reiser så mye, det vet du at jeg er. Telefonen får jeg ikke svart på. Jeg har et norsk nummer. Og så er jeg et utlandsnummer. Jeg bruker ikke det norske nummeret på utlandet. Da har jeg en regning som er... Nei, jeg bare hadde lyst til å innmari snakke med deg, Knut, fordi jeg prøvde liksom å få tak i deg en uke nå. Det er godt å få det ut. Godt å få tømt seg litt. Du vet, vi har en greie, og det er drithyggelig. Jeg blir bare så skuffet hver gang. Jeg har tenkt så mye på deg, ja. Du har det? Ja, jeg har tenkt på deg hele tiden. Du er i hodet mitt, ja. Vi bare går rundt og rundt og rundt og rundt. Men jeg tenker sånn, det var sjanse for å møte Knut akkurat her. Det må jo bety noe. Jeg er keen på liksom å finne ut av greia, da. For jeg er ikke keen på å gjøre noe annet enn bare henge litt med deg. For jeg synes liker det. Kan vi ikke gå og sette oss og prate mot deg, da? Jeg har ikke tid nå. Jeg skal til fly. Jeg skal rekke London-flighten som går nå straks. Nå kan jeg ringe deg i kvelden jeg lander, 10:30. Jeg har lyst til å gi deg en klem, da. Få en klem, da. Det var deilig å få en klem av Knut, var det? Ring meg, da, Linn. Jeg lover å ringe. Du lover å ringe meg? Jeg lover. Jeg gleder meg veldig til å møte Knut igjen, det gjør jeg. Jeg er veldig spent på hva som kommer ut av den samtalen der. Ja, det var godt å se Knut igjen, det var det. Mye kjekkere enn jeg husket fra sist. Jeg tror kanskje jeg har lyst til å bli kjæresten hans. Men du vet jeg snakket om lokalet til vernissasjen. Silje har spurt om jeg kunne hjelpe henne å finne et lokale. Og det har jeg klart, tror jeg.
Men jeg tror du vil like det. Det er litt som din stil. Kult. Mm-hmm. To alternativer. To alternativer så langt. Jeg kan sikkert skaffe flere. Ja, det ser bra ut. Ja. Det er veldig hyggelig at Silje spør meg om hjelp til lille barn hennes, Harriet Munch. Det setter jeg utrolig stor pris på. Det betyr at hun stoler på meg og min smak. Det kommer til å bli veldig få plagg, fordi det kommer til å være mye mer sånn vekt på tema i stedet for hvor mye fantastiske plagg vi kan lage. For eksempel hvorfor man ikke burde bruke silke. Fordi man knekker, eller fordi man dreper silkeormen når man lager silke. Ja, det ser ikke gjør man det. Den larva er jo så stor, da. Det er ikke sånn liten... Ja, det er noen som bryr seg om en silke. Ja, men det er det som er det vi tenker, eller vi prøver å finne ut, da. Så vi skal lage en kjole som basert på det temaet her. Men hva er det vi... Hvorfor er vi her? Hva er det vi driver med? Hvor skal vi? Vi skal... Jeg så på Silja, du hadde et lurt smil, så tenkte jeg, hvor er vi på veien? Og kjente meg liksom ikke igjen. Danse litt, tenkte jeg. Du vet, du har lovet meg å være med på salsa, og i dag er dagen, så... Jeg har ikke kledd meg engang. Du sa jo ikke at vi skulle på... Nei, men jeg tenkte at hvis jeg hadde sagt det, så hadde du bare sagt nei. En annen dag. Jeg. Salsa? Men det er her, forresten. Er det kun alene og ene fordi at du er venninnen min, jeg gjør det her? Jeg vet det, men jeg måtte gjøre det på den måten her. Jeg gidder ikke å danse. Jeg tok en taxi ned dit. Litt sånn lugubert sted. Er du sikker på det her er riktig, eller? Det var riktig, det var det. Jeg prøver å vise deg noen av de... Hei! Det er litt annerledes. Veldig hyggelig av Silje å invitere oss med på noe man egentlig aldri er på. Du er helt perfekt litt. Nå. Visste du at du skulle litt, da? Jeg sa det til hun, men jeg sa det ikke til deg, for så har jeg ikke fått deg det. Kan jeg få tre øl? Jeg fortalte jentene at jeg hadde møtt kjære Knut på Gardermoen. Og så hører jeg bare, hei, Lien, så er det Knut Fadermær som kommer rett mot meg. Jeg ble helt satt ut. Men du har ikke snakket med meg eller hatt kontakt med han i det hele tatt etter at sunn dame åpnet seg? Nei, men det som var greia var at jeg ble litt sånn sur. Bare, faen, hvor har du vært nå? Hadde du svart på meldinger og litt sånn småbitchy? Men hun dama var jo søsteren hans. Jeg vet ikke, jeg er keeper bare som skriver tekstmeldingen. Jeg ser på henne. Du, nå må du slutte med tekstmeldingsgreiene. Jeg kan jo ikke få det opp. Vær så snill. Vær så snill og ring, da. Du skjønner jo hva som skjedde sist. Jeg skjønner jo opplegget også til Cecilia at jeg må slutte med disse meldingene. Hun er veldig sånn til å ringe henne i stedet. Mye bedre. Men kan du ikke være så snill og så ikke sende melding? Men ring. Gå og ring henne, da. Hvis du har avtalt at du skal ringe henne, så er det i hvert fall ikke noe. Har du med telefon? Ja. Ja. Kjøp, kjøp. Vi går og ringer henne. Ja, gjør det. Så jeg måtte gå pent ut og ringe, da. Hei, Knut Erlin. Men det var så godt å høre stemmen hans. Det går bra. Vi har det ute og danser salsa med Silje og Cecilie, faktisk. Ganske intenst. Jeg løper inn til Silje og Cecilie og var egentlig litt i fyr og flamme og bare endelig få snakket med Knut. Så avtatt vi bare å møte stuken. Bare snakke litt. Er du gira eller glad? Ja, jeg vet. Det er så deilig. Se det smilet. Det var egentlig kvelden litt reddet. Tok et par øl og slappet av, koste oss i bardisken der. Og så, ja, det var kjempehyggelig. Endelig får du deg kjæreste. Vi hadde ikke stått lenge barn før første beile kom og skulle be oss opp. Heldigvis var ingen som kom bort til meg, og det var litt deilig. Jeg ville ikke danse. Men nei da, det kom en fyr. Det var litt annerledes med denne seksuelle salsa-dansen. Det er ikke sånn vi er vant til på vestkanten, hvor alle skal danse sving. I og med at man aldri har danset salsa med noen proffe før, så blir man litt sånn, kanskje litt statisk. Salsa er nytt, da. Og hun lettis ut på gulvet her, bare
lett å fokusere. I hvert fall så gikk det jo bra. Det var jo egentlig ganske gøy. Ja, det var en ny opplevelse, men det var gøy. Jeg er ikke interessert i å ta noen bilder av meg i det hele tatt. Nei, Cecilie. Drit i det her, da. Hei, Linn. Jeg har vært hjemme hos deg. En dame åpner opp. Hvem i helvete er det? Går for en fantastisk kollisjon. Det er søsteren min, din. Lover du å ringe meg? Hei, Knut Erlin. Silje er endelig ferdig med kolleksjonen for Big Book, og kan jakte på ny klesinspirasjon blant Frogners eldre garde. Når det er veldig mye å gjøre, og man trenger å puste litt, så pleier jeg å ta med meg kamera og gå ut og ta bilder av fjonge folk, som helst er over 60, som fortsatt har en kul stil. Hei, unnskyld. Jeg synes du så så fin ut. Kunne jeg bare få lov til å ta et bilde av deg? Er det en gammel kåpe, eller er det... Så veldig fine sko, men jeg bare får lov til å ta litt bilder av dere. Når jeg jobber som klesdesigner, så hver gang jeg finner folk som kler seg fjongt, så må jeg bare ut og ta bilder med en gang. Tusen hjertelig takk. Folk var veldig positive til å bli tatt bilder av. Jeg tror de fleste synes det er veldig hyggelig å bli stoppet fordi de ser bra ut. Du ser så fin ut. Kunne jeg bare tatt noen kjappe bilder av deg? Tusen hjertelig takk. Jeg hadde fått veldig mye fine bilder og skulle akkurat til å avslutte dagen. Men jeg ser en veldig fin, flott dame som har en veldig kul veske. Så jeg tenkte jeg skulle gå bort til henne og høre om jeg kunne ta bildet av henne. Unnskyld? Unnskyld om jeg måtte forstyrre deg. Jeg bare holder på å ta bilder av flotte eldre damer. Eldre damer? Ja, eller damer i sin beste alder, vil jeg heller si. Brukte jeg ordet eldre? Det var litt dumt. Det skulle jeg ikke ha brukt. Jeg synes du ser veldig, veldig bra ut. Vesken din spesielt. Jeg bruker det til egen inspirasjon når jeg er klesdesigner. Og lurte på om jeg kunne bare... Er du klesdesigner? Ja. Så lurte på om jeg kunne bare liksom fange hele stilen din. Bare... Ja, jeg har sagt at han har bilder av meg. Men det skal ikke bli brukt til noe. Du, jeg skal ikke ha noe. Du skal ikke ta noen bilder her nå. Nei, slutt! Ikke av vesken din heller. Jeg vil ikke bli tatt noen bilder av. Hun begynte å veive etter meg med veska si. Så... Hun tok det ikke som noe kompliment, nei. Nei, jeg er ikke interessert i at du tar noen bilder av meg i det hele tatt. Men hvis jeg bare tar et litt bilde... Nei, jeg er okay. Ikke interessert. Slutt. Er det vanskelig for å skjønne, eller? Er det mulig? Nei! Etter å ha hatt en så bra dag, så avslutter man det med en kamp med en dame. Det er litt... Det var litt spennende, kan man si. Det var fin å være i dag enn forrige dagen, da. Ja, gud, da var det helt sinnssykt for å blåse, ass. Sven ringte jo meg og lurte om vi skulle treffes. Han er jo veldig forskjellig fra meg. Vi har litt forskjellig bakgrunn på en måte, da, hva vi synes er morsomt og ikke. Ja. Liker du å danse, eller? Nei, jeg også. Etter forrige daten vår, hvor vi var meget forskjellige, så ville jo det å kjøre go-kart være perfekt. Lite prat. Motor, vi begge er interessert, asfalt og konkurranse. Perfekt. Tror du at du vinner, eller? Ja, jeg regner med det, men jeg vet ikke, jeg har aldri sett utkjøpet. Kanskje det er sånn en ordentlig eksosripp? Sånn... Det får man jo bare se på. Mm. Men det blir i hvert fall veldig gøy. Ja. Når det kommer til konkurranse og konkurrere mot hverandre, så tror jeg nok vi er ganske like at vi ville begge vinne dette her. Etter vi begge satte oss ned og klare til start, så merket vi nok begge to konkurranseinstinktet. Vi sendte hverandre en sånn blikk, bare, ok, it's on. Sven bare fyker forbi meg. Og jeg klarer da heldigvis å ta den igjen og kjøre forbi han. Og så kjører han forbi meg, og så får han sleng. Og så får jeg sleng, og så kjører han forbi meg igjen, og så er det så kniving. Det er så kniving på slutten.
Og så kjører jeg forbi han. Jeg synes det veldig usexy av en mann som ikke deltatt kan kjøre bil. Så jeg ble litt sånn glad inni meg når jeg så at han var kjempeflink til å kjøre go-kart. Jeg vant, men det var flaks. Så tror jeg han synes det var litt kult da. Ja, ja. Hvordan føles det å bli slått av en jente? Gratulerer. Det var vel for sent. Jeg må bare gjøre det. Gud, det trodde jeg aldri jeg skulle slå, altså. Nei, men du var flink, altså. Du slapp meg ikke forbi en eneste sving. Så. Ja, bra kjørt. Er det sånn at taperen spanner øl, eller? Ja, men det var også fint ut. Kom, ja. Så går vi. Det var helt perfekt å dra og kjøre go-kart. For å si det sånn, så krasjet jo ikke vi med hverandre. Altså, jeg veldig, veldig glad i å reise. Og noen ganger så trenger jeg bare å komme meg litt bort fra lille byen, Oslo, og bare finne noe større og bli inspirert. Og det å dra til New York, det blir ikke noe bedre enn det. Du har liksom masse impulser, det er lyd og bilder rundt deg hele tiden. Får fylt opp lagrene ganske så godt, da. Det som er så fint med New York er at det er så mye å se på, du blir helt oppslukt. Du bare kan bruke en hel dag på å gå, rett og slett. Du har alt. Du har en liten søt sidewalk-kafé. Du finner mye god meksikansk mat der. Du har liksom mangfoldet av alle kulturene som krasjer der. Det er jo helt hyggelig her, da. Det var kjempefint. Det er så koselig her. Jeg var og gikk tur med Andreas på Akerselva. Vi skulle møte kusinen min for å ta en kaffe, og det er jo alltid hyggelig, for jeg ser dem ikke så ofte. Der har jeg ikke vært der på mange år, tror jeg. Vi klipper jo ikke gresset her, men... Vi klipper jo gresset her som alle andre steder, da. Ser ikke sånn ut. Selvfølgelig så måtte jo Andreas kommentere at vi var på feil side av Akerselva. Oi, se da, hun er gravid. Er det vanlig å si? Nei, men jeg hadde liksom ikke turt å bli gravid hvis jeg bodde på østkanten. Hvorfor det? Ja, det er jo dyrt å ha barn, da. Men hva skjer med han Jensa eller Svein? Sven. Han er jo ganske harrig. Ja, han er harrig, men jeg synes han er veldig hyggelig. Ja, han er veldig kjekk, så det går an å forme han. Forme han? Ja. Andreas synes han er veldig kjekk. Og vil da at venninnen skal ha en kjekk kjæreste. Og at borrelåssandaler og Ed Hardy og Scotchman kan man forme til det bedre. Jeg tror jeg faktisk begynner å bli forelsket. Det har ikke jeg sagt på mange år, altså. Nei, er det? Er ikke det litt tidlig? Nei, det kiler i maven, og det er... Nei. Det er mer sånn fascinasjon. Jeg gleder jeg vil se han igjen, da. Og samtidig som han liksom, han har borrelåssandaler. Selv borrelåssandaler får meg til å... Liker han mer, altså. Det har jeg aldri skjedd før. Jeg tror kanskje jeg er litt forelsket. Det er hyggelig å møte kusina mi, da. Ja, var ikke hun gravid nå? Ikke gravid, nei. Hun har to barn. Ja. 5 og 6 år. Vi skulle møte kusinen min på kafé, men så ringte hun meg og så vi måtte møtes med en gang. Var det bra? Oi, se, det kommer Susanne løpende. Bra. Hei! Hei! Vet du hva? Hei! Hei, hei Andreas. Hei. Du, vet du hva? Bilen står oppe i gata her. Den stopper. Kom da. Og jeg er nødt til å få den på verkstedet. Å, Gud! Han må tisse. Må du tisse? Han, Andreas. Nei, men Cecilie, du kan ta... Ja. Jeg kan ta veska, ja. Men du, jeg må bare springe igjen. Jeg ringer deg. Jeg er kjempestressa. Ja, ja. Nei! Skal vi dra på hopp i havet? Nei, vi skal ikke på noe hopp i havet. Vi skal jo kose oss her i dag. Ja, men det er jo hyggelig der inne. Vi må gjøre det på barna. Jeg vil ikke inn i hopp i havet. Du kan ikke gå inn alene, Andreas. Hvorfor ikke? Det er jo barnehage. Vi er 5 og 6 år gamle. Ja, men det var ikke planen vår det her, da. Ja, men ta Andreas i hånden, da. Nei. Nå må du slutte. Ja, men du vet ikke før de har vasket hendene. Så... Herregud, ass. Jeg sa selvfølgelig ja til å passe Lukas og Emil. De er jo kjempesøtte.
Andreas var ikke fullt så happy for det. Nei, jeg vil ikke inn her. Jo, det gjør det. Nei, jeg vil ikke inn her. Se, bakteriene bare står utenfor. Det jo kjempehyggelig. Nei, det dritekkelt her, Cecilie. Du slutt. Du klar over å klinne seg? Du må ta av skoene. Du må ta av meg skoene, Ja, du kan ikke gå med de. Hjelp okay, å ta av meg skoene. Ja. Nei, det skjer ikke, da. Ja, men nå har de jo skjedd igjen. Nei, det skjer ikke. Ass! Nå har de jo skjedd igjen. Det orker jeg ikke. Andreas så ikke et poeng i det hele tatt hvorfor han skulle ut og leke med de barna når han ikke for det første hadde bedt om å passe de. Er glad i barn og synes det ekkelt og basselusker og alt det inne på det stedet. Synes du det Andreas som sitter her borte? Ja. Skal vi gå og plage ham litt? Skal vi gå og hente ham og ta ham ut i ballbassenget? Og så kan dere få kaste så mange baller dere i løpet av ham. Skal vi gjøre det? Ja. Vi lister oss bort så uten scenen. Bli med å leke. Nei, Cecilie. Kom igjen, da. Jeg driver akkurat det. Prøver kom å kikse. Igjen, da. Vi skal gå i ballrommet. Nei, jeg må ha det. Kom, da. Legg sånn, ja. Bra. Kom, bli med, da. Nei, Cecilie, drit i det her, da. Kaste deg. Kom. Det var mye sånn bakterier det her, eller? Cecilie, det ikke noe gøy engang. Skal du sitte på fanget mitt? Så må dere fortelle hva dere synes var morsomst. Etter vi var ferdig, så spanderte vi en is på barna og satt ute og ventet på mamma skulle komme. Men har du ikke hatt det moro i dag, lille Lukas? Ok, jeg har kastet baller og sånn, ja, det tror jeg. Det var veldig gøy å kaste ball på Andreas, da. Men nå er det veldig mye griseri her. Se, du har hvertfall fått is på buksa di, da. Jeg er fylla. Men vi kan kanskje ta bort det på armen der. Ja, men vi får spise først, så tar vi tørker opp. Da. Hva skal dere si til mamma når hun kommer, da? Du må si at jeg var kjempesnill, da. Skal dere si det? Mm. Dere veldig flinke til å spise is ordentlig, da. Hei! Der mamma. Hei, Lika. Har du fått is? Har det gått bra, eller? Det har vært kjempebra. Det er kjempegøy. Har du det, Andreas? Ja, det er gud, det er dritkult. Å, så bra. Vi passer inn som helst ellers. Han ljuger så det renner han, at han alltid er så hyggelig, og dialekt, og han har bla, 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 vært så bra onkel. Ja, det var bare tull. Ja, det der, takk for nå. Vi gir Andreas en klem. Nei, men det går bra. Han har veldig sin pris på. Nei, ja. Men det går bra, det. Sånn. Ha det. Ha det. Ha det. Ha det. Ha det. Ha det. Når jeg først her, så er det jo veldig greit å dra innom alle disse oppbutikkene som her for å få tak i det man vanligvis må bestille opp når man i Norge. Så det å komme hit og bare ha muligheten til å velge og vrake er beste for en liten designer å gjøre det. Altså, her i New York så har man et eget område som kun dedikert til stoffbutikker. Og du går inn i en butikk, og det stoffer så langt øyet kan se. Du rekker ikke opp til det som på toppen. Det så mye å velge mellom. Man blir jo helt sånn sulten. Yeah, sure. Jeg har funnet et stoff jeg liker veldig godt, så jeg bare ber ekspeditøren ta så målet opp for meg og legge det til side, sånn at jeg kan komme tilbake senere og gjøre opp. If you can just measure it up for me, and I'm gonna come and pick it up tomorrow. Hver gang jeg ser deg, så blir jeg sånn skikkelig glad. Jeg blir dritsliten av å gå sånn hele tiden og ikke vite. Tror kanskje jeg litt forelsket. Oi! Shit! Går det bra?
Cecilie. Drit i det her, da. 4.5 years? Yes, sir. Hei! Har det gått bra, eller? Det er kjempegøy. Jeg bestemte meg for å overraske Sven med kaffe på jobben. Jeg visste han fortalte meg hvor han skulle jobbe. Hei! Hei! Jeg tenkte jeg skulle komme med en kaffe til deg. Jeg var i nærheten. Så når jeg kom, så sto han i en stige og jobbet. Så jeg ble litt sånn, og det var egentlig, da så han veldig fin ut. Husker jeg. Så ga jeg han en kaffekopp, og bare i det jeg skulle gi han kaffen, så ringer telefonen min. I det jeg tar opp telefonen min, så snubler jeg i trappen. Og faller inn i stigen. Stigen faller. Han detter. Han blør ut av munn og nese og ligger helt sånn stiv. Å, herregud! Ved å sette vesken min opp på foten han uten å tenke på det. Det er jo helt fantastisk at det går an. Faen, det er ikke mulig, ass. Så jeg ringer legevakten, ringer ambulanse. Jeg er veldig klønte, men at jeg skulle klare å dette inn i stigen han står i, det er jo fair flaut, da. Er du sikker på det går bra? Er du med meg, liksom? Så ringte jeg til ambulanse. Det går her. Det er så sykt dårlig samvittig. Jeg er så flink på å gå på krykker, jeg, ass. Tanken slo jo meg i hodet at jeg nå måtte sitte og pleie ham en måned med å gi ham suppe hver dag. Og ble litt sånn, kjelle. Må du ligge på sofaen? I alle fall i morgen. Jeg skjønner det. Det er fint vær, da, i hvert fall. Cecilie og Silje tvang meg til å ringe Knut når vi var på salsa, så jeg er veldig spent på hva som kommer ut av denne samtalen her. Det kiler litt i magen, og jeg er litt sånn smånervøs også, men jeg gleder meg veldig til han kommer. Jeg føler at Knut og jeg må skære opp litt, da, for det har vært litt sånn spenning mellom oss, og særlig etter episoden på Gardermoen også, hvor jeg bare, han fikk den skyllepøtta. Så det blir godt, da. Jeg synes det var liksom veldig kleint å møte deg i dag på Gardermoen. Jeg har ikke sett deg på kjempelenge. Jeg vet jo aldri hvor jeg har deg, og... Nei, men det er sammen med meg, det. Så har vi den koselige natta sammen, og alt fungerer så bra, og så... Og morgenen blir jo ikke til kaffe. Du prøver å snike deg ut, liksom. Du har jo vært oppe i leiligheten min, da. Ja, jeg vet. Det er kanskje litt drastisk å bare ringe på. Men når hun åpnet, da ble jeg litt sånn... Shit! Fader, nå begynner jeg faktisk å bli ganske keen på når jeg får den reaksjonen, da. Jeg så du var litt sjalu? Men så jeg så deg på Gardermoen, så følte jeg først at du var dritsint, ikke sant? Ja, men jeg var jo altså litt sint, for det var jo ikke noe... Jeg visste jo ikke hvordan jeg skulle reagere. Jeg bare, hei, Linn, og ja. Var der oppe, og du... Mi. Ja. Jeg vet. Det er typisk oss jenter. Analysere, komplisere, gjøre ting vanskeligere enn det egentlig er. Det er bare så digg å se deg, skjønner du? Det er bare sånn, hver gang jeg ser deg, så blir jeg sånn skikkelig glad. Jeg blir dritsliten av å gå sånn hele tiden og ikke vite. Hvorfor driver du rømmer hele tiden, da? Ja, men det er jo ikke noe kult når man... Altså, jeg vet ikke. Jeg føler jo i den greia her, så er det du som har vært den som har tatt litt avstand. Jeg må innrømme litt også at det er jeg faktisk som har holdt tilbake når det kommer til Knut og meg. Han har jo vært ganske på. Det har liksom vært en greie da fra dag igjen som jeg synes er drithyggelig, som jeg liker veldig godt. Så jeg skal ærlig innrømme at jeg har blitt ganske betatt av deg. Og det føler jeg også at du har blitt... Det er veldig gjensidig. Gutter har ikke så lett for å prate om følelser, så jeg tror det var deilig for Knut å være på tomannshånd med meg og få luftet seg og snakket om akkurat det han følte. Hva vil du, da? Nå er jeg 31, og jeg orker på en måte ikke å fly så mye mer rundt, men jeg vet at jeg har finnet en sånn fin gutt som deg, da. Måten han så på meg på, den var så fin. Jeg hadde lyst til å bare holde rundt han sånn. Men jeg tenker sånn, bare legge alle kortene på bordet, da, og si som det er. Og si at jeg liker deg veldig godt. Jeg liker deg veldig godt, Olin. Så jeg synes da at... skal vi kanskje prøve å få det vi kan kalle for et forhold, da? Ja, det hadde vært veldig hyggelig å prøve i hvert fall. Woohoo!
kjæreste. Check. Er du sulten, eller? Ja. Det er koselig å spise hjemme, er det ikke det? Lage noe deilig og åpne flaske vin og kose oss litt. Vi gjør det. I starten så er det ofte litt sjeffordelt at hun vil mer eller han vil mer. Men det er ekstra digg når man vet at begge to vil akkurat det samme. Du? Ja? Det er en ting jeg har lyst til å bare si. Hva er det, ja? Er det... Eller, jeg vil gjerne at vi skal... må vi si det til noe? Enda? Si det til noen enda, hva mener du? Og jeg som bare vil stå på verdens høyeste fjell og rope ut at jeg blir kjæreste med verdens flotteste mann. Så du vil liksom gå litt og skjule det, da, eller? Nei, det mer at jeg mentalt forbereder meg på det. Det er så lenge siden jeg har vært sammen med noen. Det er så lenge siden jeg har vært i et forhold. Altså, jeg skjønner jo det kanskje fra Knuts side, gjennom at dette er veldig ferskt. Så jeg må også da respektere hans ønske om å da holde dette hemmelig for en liten stund til, da. Jeg er jo sånn superkinn på å vise deg frem, da, Knut. Vennene mine, og jeg hadde så lyst til å ta med deg på vernissasjen til Silje også. Dette er jo skikkelig dilemma. Cecilie og Silje forventer jo nå at jeg skal fortelle hvordan vi har hatt det på den såkalte praten vår, da. Kan ikke du og jeg kose oss sammen? Det er deg og meg dette gjelder uansett. Jo, selvfølgelig. Men nå, nå skal vi prøve litt og se hvordan ting fungerer. Riktig. Og da må vi også gå og prøve sånn i allmennheten blant folk. Og... Gjør meg tryggelig. Ja, jeg vet det, men det er litt sånn... Åh, du skjønner hva jeg mener, ikke vet? Mm. Jeg blir bare sånn... Jeg føler liksom at jeg har holdt deg skjult lenge nok, da. Jeg har liksom ikke lyst til å... vente enda mer. Jeg skravler mye, da, så jeg er ikke helt kjent for å klare å holde på ting. Men det er greit. Det er helt greit. Jeg er litt med på den, at vi kan gå og ta det litt sånn rolig. Altså, jeg vet egentlig ikke hvordan jeg skal klare det, da. I New York har det blitt kveld, og Silje drar ut for å utforske byen. Du kan jo bare gå og gå. Det er så utrolig mye å se på. Så man kan jo bare gå seg helt vill. Jeg tror det var det jeg gjorde, fordi plutselig så oppdaget jeg at jeg var... litt feil område, kanskje. Og i det jeg er på vei for å finne en taxi, så kommer det en kar. Og bare... stikker av lommeboka mi. Så hvordan reagerer man på noe sånt? Jeg ble bare helt sånn perpleks. Jeg visste ikke hva jeg skulle gjøre. Man blir jo redd, selvfølgelig. Og så har man jo ikke noe midler for å komme seg hjem. Jeg må liksom bare samle meg litt og tenke over det som har skjedd. Prøve å finne ut hva jeg skal gjøre. Finne en politistasjon. Så jeg spør bare en tilfeldig mann som går forbi om han kan vise meg veien. Jeg dro til politistasjonen og fikk anmeldt det. Det første jeg gjør når jeg kommer tilbake på hotellrommet er å ringe og få sperret kortene. Og i det jeg gjør det så skjønner jeg jo har ikke noen måte å betale ting på. Jeg får ikke betalt de stoffene jeg har bestilt. Altså, hvordan skal jeg fungere uten penger? Jeg og Linn var jo treffet hverandre på en bar, og så hadde ikke jeg snakket med henne siden hun skulle ta skritt og gå og møte Knut. Hva skal vi finne på i kveld, da? Vet ikke. Kose oss bare. Men hva skal du med Knut? Nei, det er ikke noe forandring der. Same. Jeg skal by et nytt sunt menneske nå. Kutt ut vin og baderbind med vann og løpe. Ja, men ikke skift tema, da. Det er så utrolig vanskelig å ikke si det til Cecilie og Silje. Skål, da. Hun har liksom vært veldig stille om det, så det er litt rart, for hun pleier alltid å si alt. Hun begynte å snakke om merke på Proseccoen, eller fint vær, og hun liksom pudde å unnskylde seg, som var veldig påtatt at hun hadde, det hadde skjedd nå. Vi har fått luftet ting, snakket om ting, vet på en måte hvor landet ligger, men det er ikke noe forandring på fronten. Du ser veldig glad ut. Jeg pleier ikke å se så glad ut. For jeg var ganske deppa. Så vi får finne ut av ting etter hvert, og så si fra henne den tiden kommer. Denne var veldig god. Men ok. Men du, skal jeg fortelle deg hva som har skjedd, eller?
Jeg var på date med Sven på go-kart. Dagen etterpå så skal jeg gi han en kaffe på jobben. Så står han i stigen da, og jobber. Så det jeg skal gi han kaffen, så ringer telefonen min. Jeg tar den og snubler inn i stigen om trynet min. Han tryner, havner på legevakten. Ja, det jo klumpet av deg da. Det blødde ut av munnen hans og nesen. Hvordan går det med han nå? Det kjipa at fyren må jo gå på krykker i dritlenge da. Men likevel så har jeg lyst til å treffe han igjen da. Det ganske kult da. Vi jo liksom på vei til å skje noe seriøst. Har du liksom blitt tatt litt på senga der, føler du? Sånn i forhold til følelser? Veldig. Ja. Jeg skjønner ingenting. Han jo litt harrig. Han jo overhovedet ikke det jeg kanskje har falt for før. Men han mann da. Ja, det det som jeg vet. Bortsett fra det borrelåsene og greiene, så han ikke så verst liksom. Han sikkert så trygg på seg selv at han driter i bank. Veldig. Ja, det supersexy som gutt. Veldig. Men så har jeg lyst til å ringe han da, så jeg kommer til å ringe. Jeg sender ikke tekstmelding. Jeg ringer, jeg skjønner. Silje. Ja, Silje! Hei, snippa! Hei! Jeg ringer fordi jeg har nettopp blitt frastjålet romboken min. Jeg ble rana litt på gata. Kødder du? Hva da? Silje har blitt rana. Du, går det bra med den, eller? Nei, det går bra med meg. Nei, men du, snippa, fader, altså. Men ring meg hvis det skjer noe mer, da. Ok. Gled deg også. Ha det. Vi rana? Fy faen, blitt ranet, du. Ja, fy fader, her sitter vi, liksom, og du har nesten brekt alle ben i kroppen på din kommende type. Jeg kommer ingen vei med han godeste Knut, og Silla har blitt ranet til New York. Skål for den, liksom. Det er skål, da. Veldig bra vinning. Det blir hvertfall spennende å ta med på vernissasjen. Det kanskje ikke helt hans greie. Nei, det... Steilange skoer enn matrosøker der. Jeg tror vi må gå med en gang. Oi! Det var jo skikkelig fint! Jeg vet at det noe. Ja, men, det noe å gjøre der. Se meg helt i øynene og si at det ikke noe. Alle her ute som kul på. Du skulle holde henne. Cecilie, slapp av. Trude! Hun er oppe i skogen. Trude! Herregud!